Først skal vi ta en titt på ukas viktigste saker. Russiske soldater kommer til å få seg en ordentlig overraskelse den dagen de møter norske soldater i kamp. Mange savner den tiden da man bare trengte én statsråd til å klippe over en snor. Mange kinesiske biler mangler aircondition. FRP ønsket å avsette Abid Raja som visepresident på Stortinget. Senere i sendingen skal vi høre at konflikten tilspisser seg mellom FRP og Venstre. Nå ser det ut til at det er et tidsspørsmål før menneskeliv går tapt. Til slutt en oppsummering av ukas viktigste saker. En flypassasjer trengte seg nylig inn i kokpitten etter å ha drukket for mange småflasker med alkohol. I dag fikk man endelig kontroll på Trygve Slagsvold Vedum. Mange fulgte seiersløpet til Karsten Warholm på mandag. Det var det vi hadde med. Til slutt skal vi møte en mann som har begynt å gå naken nedentil, også på jobb. Da slipper du alt det ubehaget med belter og stramme bukser. Først skal vi ta en titt på ukas viktigste saker. En gamer ved navn Vinglekongen 60 satte denne uken ny rekord i Counter-Strike. Da Karsten Warholm kom hjem fra VM i Qatar, ble han møtt av bittesmå mennesker med kjempestore flagg. Joe Biden kvittet seg denne uken med problemsønnen Hunter. Til slutt en oppsummering av ukas viktigste saker. Regjeringens kutt i brillestøtten har allerede fått konsekvenser. Resultatet etter lokalvalget har noe overraskende gjort at flere av fylkesordførerne kommer fra SS. I den nye Marvel-filmen dukker det opp en kvinne som dreper sine fiender med et sylskarpt våpen når hun roterer hodet i full fart. Vel, det var det vi hadde, og da er det vel faen meg helg. Ja, for helvete, kjør på. God helg, alle sammen. Først skal vi ta en titt på ukas viktigste saker. Det er alltid stas å få være med mamma på jobb. Lan Marie Berg forsøker å komme seg unna alt bråket om lovbrudd i gjenvinningsetaten. Noen skal alltid skryte av hvor mye de gir til TV-aksjonen. Østeuropeisk fotball sliter med rasisme, og senere i sendingen skal vi høre at det kan være Sylvi Listhaug som er ansvarlig. Hun har jo reist jorden rundt og skapt frykt. Til slutt en oppsummering av ukas viktigste saker. Denne uken var det noen som lurte på om Christian Ringnes ville være med ut og leke. Mann fra Sørlandet kom plutselig på at han har skrevet 6 lange bøker bare om seg selv. De norske landslagsgutta forsøkte nylig å finne ut hvordan det er å være kvinnelig fotballspiller. Det var det vi hadde, og helt til slutt skal vi høre hvordan folk kan forberede seg på å få bøssebærere fra TV-aksjonen på døra søndag. Snakke i familien om hvordan man rømmer, og øve seg litt på det. Ha en riktig god kveld, takk skal du ha. Først skal vi ta en titt på ukas viktigste saker. En vits om brudd på arbeidsmiljøloven slår alltid godt an. I KrF har de blitt mindre opptatt av at ekteskapet skal være mellom mann og kvinne. Bergenserne gjør nå alt de kan for å unngå bompenger når de skal på jobb. Til slutt en oppsummering av ukas viktigste saker. Mange blir glade når de endelig hører Bjørn Eidsvåg på radioen.
Før han bestemte seg for å slanke seg, lette Jørn Lier Horst etter mat overalt. Abid Raja og Sveinung Rotevatn fikk denne uken testiklene sine tørket og lagt på glass. Det var det vi hadde, men helt til slutt skal vi få høre at Sylvi Listhaug og mannen skal gå sakte opp på glittertind i helgen. Samtidig så må vi ha ambisjon om at vi skal kryppe nedover igjen. Ha en riktig god kveld, takk til dere.